Så her går sekundene ikke i norsk favør, som vi hørte trener Hans Trygve Kristiansen håpet på foran denne 5000 meter. Etter to løp har da Hoffmann poengsummen 83-623. 83-623. Sauerteig 85-332. 85-332. Vi har altså Falk Larsen på en foreløpig 8. plass, Tom Erik Oksholm på en foreløpig 9. plass. Fem par er avviklet. Nå er det Hein Farger skal legge grunnlaget for sitt. Fem par er avviklet. Nå er det Hein Farger skal legge grunnlaget for sitt forsvar av Europamesterskapet fra i fjor. Går mot Andreas Lemke fra Vest-Tyskland. Og i paret etter, når de har kommet seg i mål, så skal vel mye ha vært gjort av denne 5000 meteren. Da er det altså Werner Jæger mot Geir Karlstad. Men vi får vel holde et spesielt øye på Hein Farger her. Og åpningen hans, omtrent midt på treet, 20,6. I det vi bare gjentar at Mosin leder med 7.10.53 foran Gustavsson 7.13.57 og Chasserin 7.14 blank. Sammenlagt leder Chasserin med 83.090 foran Gustavsson 83.337 og Hoffmann 83.623. Andreas Lemke er med i Europamesterskapet for tredje gang, har ikke noen ærespris fra før. Passerer 54,3. Det er 33,7 i rundetid på parret, og vi får kanskje vente en runde til før vi finner frem noe spesielt skjema. Ja, du har ikke lyst til å diskvalifisere Farger helt i forhold til de beste tidene her, skjønner jeg? Nei, jeg vil gjerne se her. Nå er jo, jeg vet ikke om sola kan være veldig sterk og gjøre isen litt bløt, ja. Slik det ser ut gjennom vårt vindu her, kan det virke som det er litt rimete på isen, men jeg vet ikke om vi ser feil. Passering 1.29,1. Det er 34,8 i rundetid. Det er altså den nest svakeste passeringstiden. Det er 8/10 bedre enn Kramer, som sluttet på 7.19.24. Ja, han har jo lagt et fint grunnlag i og med seieren på 500 meter. Det skal gå oss to harde distanser også i morgen. Og Farger har jo alle muligheter til å kontrollere dette her. Det gjør han i hvert fall parret så langt, så han passerer på 2.04 blank. Og 34,9 i rundetid. Da er han 2/10 bare foran Jepp Kramer. Og han sluttet på 7.19.24. Ja, en tid rundt 7.20 på Hein Farger. Han har jo hatt som vane når han har vært i god form å vinne de tre korteste distansene. Han har gjort det ved flere anledninger, ikke minst i landskampsammenheng. Her passerer han på ny på 2.38.3. 34,3 i rundetid. Da er han et halvt sekund foran Kramer. Og Andreas Lemke har ikke helt gitt opp, men kommer til å ligge en 50 meter etter når de kommer ut på vekslingssiden. Ut på oppløpssiden om slags. For nå kommer jo Farger fra indre og har altså denne halve 100 meterens forsprang på Vest-Tyskland. 3.12.6. 34,3 i rundetid. Der er han 1,2 foran Kramer. Og Lemke sakker av i forhold til makkeren sin. Og vi kan jo godt gjenta enda en gang, vi. At mange hadde kanskje syntes det var litt rart at Vest-Tyskland ikke stilte med Hans-Jørg Baltes. Men der kjørte Vest-Tyskland knallhardt i sitt mesterskap og tok ut etter amerikanske prinsipper. Og siden Baltes da falt, så hadde han ingen mulighet. 3.46.7. Og 34,1 i rundetid.
Da er han 2,2 foran Kramer. Og han sluttet altså så vidt i underkant av 7,20. Og det er klart at Ferger kan jo ligge og kontrollere tiden sin rundt der, for så å klemme til litt i de par-tre siste rundene. Så vil han få en fin plassering allikevel i hvert fall. Men foreløpig ligger han altså etter alle de andre plasseringstidene vi har. Og den siste her var på 4.21.1. Og det er 34,4 i rundetid. Da tok han Kramer med 6 nye tiendeler og ligger 2,8 foran ham. Og Lemke nå en 100 meter bak Ferger. Skal vi se da, det er enkelte som liker å løpe 5000 meter slik at de skal slå til og slå til med taktomslag etter 3000 meter. Vi får se hva Hein Ferger har tenkt å gjøre. Passering 4.55.6. 34,5 i rundetid. Ja, da slo han Kramer med 6 tiendeler på den runden og ligger 3,4 foran nederlenderen. Han ligger 2,4 etter Thomas Gustafsson, for å se litt på de andre. Bare for å ta Gustafssons passering, så var den neste gang på 5.29.4. 5.29.4. Og den tiden er passert, men det ligger ikke så veldig langt etter der. 5.29.9. Ja, det var 34,3 i rundetid. Og på den runden hadde nemlig Thomas Gustafsson 36,2 av en eller annen merkelig grunn. Så nå lå altså da Ferger bare et halvt sekund etter svensken. Og Gustafssons tid, 7.13.57, holder til annen plass foreløpig. Hvis ikke Ferger kan slite seg foran. Gustafsson passerte på 6.04.8. Ja, 6.04.1. Ja, da er han nede i 34,2 i rundetid. Han er altså 7 tiendeler, som man forstår, foran Gustafsson. Men differansen frem til Mosin i første par, det er 2,5 sekund. Ja, men Ferger har gått et veldig fint løp, og han har altså økt tempoet litt på de siste rundene. Og vi kan ta Gustafssons siste passering, da det ringte, og den var på 6.39,7. Ja, 6.39 blank. På 34,9 i rundetid, men da tappte han seg til Mosin, og ligger altså 3,1 etter ham. Men han ligger 7 tiendeler foran Gustafsson på annen plass. Får vi se en liten frisk avslutning fra Hein Ferger. Så skulle han kunne klare å komme inn i hvert fall på en foreløp i annen plass. Vinnertiden, eller ledertiden får vi si, Alexander Mosins. Den er på 7.10.53, den tiden er ute, og så var det 7.13.57 da. Klarer du den? Nei! Det klarer du ikke. 7.15.06. Han hadde over 36 på siste runden. Det står 36, men altså med hundredeler så var det svakere enn 36. Ja, da fikk han tømt seg likevel på denne 5000 meter da. Og 7.32.04 på Lemke. 7.32.04. Men det er klart, Ferger har jo best poengsum sammenlagt i nå. Og her er situasjonen sammenlagt. Vi ser altså at Ferger fikk 82,626. 82,626 og leder, mens Lemke fikk 85,524. Og jubelen i bakgrunnen skyldes nå at Geir Karlstad skal gå mot Werner Jäger på 5000 meter. Geir Karlstad åpner i yttre bane. Har jo tradisjonelt vært vår suverent beste langdistanseløper. Vi får håpe oppholdet fra tradisjonell trening den siste tiden har bekommet ham vel. Og at han klarte å hente inn noe av det vi vet både han og de andre norske guttene er gode for. Men Werner Jäger er jo ikke noe dårlig langdistanseløper. Han går i indre.
De holdt litt lenge der, men klarte seg altså uten tjuvstart. Geir Karlstad. Det kan vel ikke være noe å sikte på noe annet enn Alexander Måsin, hvis nå ikke forholdene er blitt dårligere etter hvert som sola har fått tak nede på isen. Det har vi vanskeligheter for å bedømme her oppe fra. Åpner på 20,3. Ja, det var samme åpning som André Hoffmann hadde. Eller rettere sagt Sauerteig. Men vi får se når løpet utvikler seg. Vi passet på Thomas Gustavssons tid da Ferger gikk i mål. Han tappte for svensken, men Ferger tappte jo også for Chasserin. Så han ligger altså som nummer 4 med sine 7-15-6. Og neste plassering 53-2 på Geir Karlstad. Ja, det er 32,9 i rundetid. Og det er 3 tiendedeler bedre enn Mosin etter 600 meter. Og gjett om dette er en åpning som publikum på Bislett og går fra også seerne hjemme vet å sette pris på. Og måtte Geir Karlstad ha mulighet til å kunne kjempe med de beste passeringstidene hele veien igjennom i denne 5000 meter løpet. I dette 5000 meter løpet, det må jo kunne være lov å håpe. Og det er altså vårt håp her oppefra. Ny passering 1.27,7. Det er 34,5. Og da tappte han 6 tiendedeler på den runden til Mosin, og ligger da 3 tiendedeler etter. Og der hadde til og med Werner Jäger raskere rundetid enn Geir Karlstad. Werner Jäger er en dyktig langdistanseløper, vi skal gjerne understreke det. Det er personlig rekord han for hånden. 7.08.08, og i dag gikk han 500 meter på 40.87. Og 2.01.8. Det er 34,1 i rundetid. Det var halvsekunde svakere enn Mosin, og dermed ligger han 8 tiendedeler etter. Karlstad har en personlig rekord på 6.57.35, og dagens 500 meter tid noterer vi også for han, 40,99. Og den var jo liksom litt lovende da, i forhold til det vi vet Karlstad kan prestere av 500 meter tider. Men han vil ikke gi seg her i kampen mot Jäger, selvfølgelig. Og tillater østerrikeren å ha en liten fordel ved passering her. Og passering skjedde på 2.36.3. Og 34,5 er parets rundetid. Det er 1,6 etter Mosin. Det er 3 tiendedeler foran Gustavsson. Og Werner Jäger ut av sin yttersving. Geir Karlstad opp på siden omtrent gjennom sin innersving. Jäger en liten fordel nå fra ytre. Det ser ikke så bra ut. Passering 3.10,7. 34,4 i rundetid. Det var 8 tiendedeler svakere enn Mosin. Og nå er differansen 2,4. Og det ligger et halvt sekund etter Thomas Gustavsson. Og Geir Karlstad gjør vel så godt han kan, selvsagt. Men vi får jo håpe at han fortsatt har musklene under kontroll, slik at han ikke må drive å begynne å plage og pine seg allerede på dette tidspunktet i løpet. Såpass godt skulle det jo være trent, selvsagt. Men det var Werner Jäger først allikevel på 3.45,1. Og 34,4 i rundetid. Der tok de 1 tiendedel inn på Mosin igjen, og ligger 2,3 etter. 6 tiendedeler etter Gustavsson. Og da snakker vi altså om de aller beste tidene på distansen. Det er klart at både Geir Karlstad, i hvert fall i normal form, og Werner Jäger kan være med og kjempe om dem. Og så er Geir en 3-4 meter etter Werner Jäger. Jäger passerer ytre først på 4.19,8. Det var 34,7 i rundetid. Det var halvsekunde dårligere enn Mosin på den runden. Følgelig ligger de 2,8 etter, og de ligger også et helt sekund etter Gustavsson. Men vi griper begjærlig også dette lille poenget ved at Geir Karlstad i øyeblikket hadde en rundetid som var 1 tiendedel bedre enn Werner Jägers. Vi ser også Werner Jäger mer etter, skal vi si, den gammeldagse modellen på langdistansene, med begge hendene på ryggen tvers gjennom hele løpet. Passering 4.54,5.
Det er 34,7 i rundetid. Tappte tre nye tiendel til Gustafsson og ligger 1,3 etter svensken. Og her på denne runden så vi at de begge to holdt like stort tempo. Og det vil si at Geir Karlstad fortsatt er med i kampen, både i dette parret og når det gjelder de øverste plasseringene på 5000 meter-lista. Geir Karlstad går med den, vil si, den moderne formen og kaster armen i svingen og passerer først her på 5.29 blank. Det var bra. 34,5 i rundetid. Der tok de 1,7 inn på det. Gustafsson, som jo hadde denne bedrøvelige 36,2-runden, og følgelig så ligger de fire tiendel foran svensken, men to sekunder etter Mosin. Nå skal vi se hvordan stillingen er til Geir Karlstad vis-à-vis Werner Jäger. Karlstad ut fra ytre og har fått en liten ledelse også ut fra ytre. Det er fint, Geir. Vi har fortsatt krefter igjen. Dette går fint. Og først fram til passering nok en gang. Geir Karlstad med 10 meters ledelse nesten. 6.03,8. Det er 34,8 i rundetid. Det var 6 tiendeler bedre enn Gustafsson hadde på den runden. Og nå har Geir Karlstad større fart og klarer å få presse seg forbi og veksle ut foran Werner Jäger. Ja, og passeringen var altså 1 sekund foran Gustafsson, men det var 2,2 etter Mosin, som har en meget sterk nest siste runde på 34,3. Og nå slenger Geir med armen tvers gjennom hele runden, også på langsiden, og passerer når det ringes, har tatt initiativet. 6.38,9. Da måtte han opp i 35,1 i rundetid. Tappte to tiendeler til Gustafsson her, men ligger åtte tiendeler foran svensken. Tre hele sekunder etter sovjetrusseren Mosin som leder ut. Men Thomas Gustafsson må ha hatt en sterk siste runde. Vi så jo Ferger i forrige par måtte bare gi takt overfor svenskens siste runde. Og Geir Karlstad, vi minner om Thomas Gustafssons tid, 7.13,57. Der er vinnertiden passert, klarer det. Og det var akkurat med to tiendeler. Det er bra, Geir Karlstad. Det var en god 5000 meter du løp. Jeg tror dette var et, kanskje det mest positive tegnet vi har sett på at norsk skøytesport er fortsatt med og kjemper. 7.13,37. Det var bra, det, Geir. 7.13,37. Jeg noterer her. Og så var det 7.17,28 på Werner Jäger, som måtte gi tapt i dette spennende oppgjøret mellom disse to løperne. Ah, ganske jevnt ble det mellom disse to i sammendraget også. Karlstad fikk altså poengsummen 84.327. 84.327, Jäger 84.598, 84.598. Een paar man sneller zullen kunnen zijn, en dat is niet helemaal ondenkbaar. Druk je je voorzichtig uit? Ja, nou ja, dat moet je altijd doen met deze... Guljajev, Nitile, Jermolin, Magnusson, Hatschief. Dan zou dat dus betekenen dat, ja, de heren alle mogelijke problemen zullen hebben om zich bij de laatste 16 te rijden. Goed, wij gaan kijken naar Nikolaj Guljajev uit de Sovjet-Unie tegen David Urbanski uit Polen. En die Guljajev, ja, die heeft een goede 500 meter afgeleverd met een vierde plaats. En als ik goed geïnformeerd ben, zo soms komt het wel eens voor, gaan ze ijsbereiding toepassen na deze rit. Na de achtste rit, ja, dat is aangekondigd inderdaad. En die Guljajev, ja, het zou wel eens een hele gevaarlijke man kunnen zijn. Hij heeft dit seizoen zijn persoonlijk record op die 5000 meter tot onder de 7 minuten gebracht. 6.59.50. En hij is van belang voor het klassement. Hij zou, als hij Vergeer wil bedrijven, ruim 5 seconden sneller moeten zijn op deze afstand. Dat zal moeilijk zijn, want Vergeer heeft een goede 5000 meter gereden. Maar je weet het maar nooit. Guljajev is een jonge, ambitieuze Rus, 19 jaar. En opent hier, even ambitieus, in 1905. Snelste van allemaal. Ja.
En Urbanski, ja, hij zal een eenzame rit moeten rijden, vrees ik. Want als Guljajev echt goed doorgaat, dan zal de Pool snel op achterstand gereden zijn. 600 meter, Nikolaj Guljajev. In 53-4. En ook dat is nog steeds de snelste tijd van allemaal. Het oogt heel traag wat de Sovjetrijders doen. Een traag bewegingstempo. Maar vergist u zich niet, de snelheid is wel degelijk aanwezig. 1000 meter. 1,27,5. Ongeveer gelijk met Mosin. 1/10 daarachter. En Urbanski denkt, ja, ik ga zo lang mogelijk maar mee. Je kan nooit weten. Hij is anders gebouwd dan de Sovjetrijders die hier in Oslo aan de start zijn. Deze Guljajev, hij is lang. Zo'n leptosoom. Guljajev, 2.019. 7/18 seconde achter Mosin. Maar mooi. Staat met zijn prestaties ook niet op de adelaarskalender. Zo jong en onbekend is hij. En dat wat wij wel eens zo grappend opmerken van ze trekken weer een blik open. Ja. Guljajev dus. Nikolaj 2.36.3. Rondje van 34.4. Hij gaat nu ten opzichte van Mosin, die tussen de 1000 en 1800 meter het een en ander klaarspeelde wat de rest niet aankon. Nu gaat hij daar toch iets op verliezen. ...2200 meter voor Guljajev. In 3.11.7, rondje van bijna 35,5. Hij verliest inderdaad royaal nu ten opzichte van Mosin. Dat is al meer dan 3 seconden geworden. En eens even kijken naar Vergeer. Als we dat gaan vergelijken, dan constateren we dat Guljajev hier nog een seconde sneller is dan Vergeer was. Maar gezien zijn ervaring en zijn staat van dienst, zijn jeugd ook nog, dicht ik hem geen vlakke race toe, dat zal hij nog niet kunnen rijden. Hij weet nog niet precies hoe dat moet en dat zal ook wel in de tijd gaan blijken. 3.46.99 met 35.2 is daar nog niet meteen een bewijs van. Maar als je die tijd van Vergeer aanhoudt, dan heeft hij daar nu al op verloren en dan zal hij steeds verder gaan zakken. Dus zijn start was goed. Maar dan loopt hij op in tijden. Zenuwachtig, die handen even friemelend. Vier, 22-4. En weer een rondje van 35,5. En hij is nu al meer dan een seconde langzamer dan Hein Vergeer. Met andere woorden, bedreiging voor de toppositie in het klassement lijkt Guljajev niet meer te zijn op dit moment. En hier worden Noren geïnterviewd. Ja, die zullen bijna vrolijke teksten hebben, ook al heet je dan Karlstad. ...4.57.8. Regelmaat is er wel. Het is weer een rondje van 35-4. Maar hij zal toch plaats in het klassement gaan verspelen, Guljajev. Want hij raakt duidelijk ook achter ten opzichte van een man als Gustafsson.
5.32.9 met een rondje wat iets sneller gaat. 35.1. Drie seconden achter Vergeer toch? We gaan naar 4200 meter met Guljajev. 6.08.01.35 rijdt hij nu vrij vast. En hij zal gaan koersen zo rond de 7 minuten en 20 seconden. Dus Valk Larsen zal weer een plaats naar achter vallen. Dat wordt nog heel spannend. Ja, en ook voor Oxholm, want die zitten allebei achterin. We gaan met Guljajev naar de bel. 4600 meter in 6.42.9 met een rondje wat nu onder de 35 genoteerd wordt. En heeft hij nog wat over, dan kan hij net die 27 halen. Heeft hij dat niet, dan zal hij er net boven komen. De eindtijd van Nikolaj Guljajev is 7.17.53. We wachten even op Urbanski. Urbanski van Amski. 7. Nou, die schande wordt de Nooren bespaard. 7.31.83. De totalen voor Guljajev 83.403. En de Pool 86.313. De rust dus nu vierde in het klassement. We hebben 8 ritten hebben we nu gehad. Ik denk dat de Noorse regisseur ons zo direct gaat blij maken met een overzicht van de ritten tot nu toe. En dat zal dan een mooi breekpunt in onze uitzending tot dit moment zijn. Daar staat het. Vergeer leidt. Shasherin is tweede. Gustafsson. En Guljajev doet niet veel voor elkaar onder. Hofman met zijn 1500 meter altijd te vrezen. Mosin, de verrassing van dit toernooi. Karlberg, een halve verrassing. En Schalei en Kramer had ik toch gaarne hoger gezien. Maar ze staan bij de eerste 10. Karlstad met zijn goede 5 kilometer sluit Afkes tiental af. En ik denk dat het verstandig is dat wij, als wij nu constateren dat Valk Larsen, Jäger, Oxholm, Sauertijf, Lenke en Urbanski ook een plaats hebben verkregen bij 5 kilometer in cijfers uitgedrukt. Die onbekende Alexander Mosin uit de Oeral leidt voor Karlstad, Gustafsson, Shasherin. Vergeer laat dus 4 mensen voorgaan op de 5 kilometer. Daar waar hij verleden jaar 2 afstandoverwinningen boekte in Eskilstuna, gaat het dit jaar niet zo makkelijk. Jäger is 6, Guljajev 7, Sauertijk 8. Kramer heeft 7.19.24 gereden. Karlberg staat op 7.19.67 op de 10e plaats. En we vinden Frits Schalei op de 11e plaats tot nu toe met 7.20.74. Schalei die de dans op de 5 kilometer hier opende samen met Mosin.